Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der er vannet. Ich krieg das hin. Gib mir Deckung. Alarm, die sind alleine in der Bande. Verstärkung. Wiederhole. Was ist das? Verstärkung. Granate, komm, Soldat!
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe under bakken. Tom for ammunisjon. Rakete wird gestartet! Neben die Frau sind wir alle! Wir sind die Soldaten! Verdammt! Und zur Hölle! Nicht weit sein! Sucht alles ab!
Der kaien. Tyskerne oppover i tungtvannet der. Solange jeg mig ikke anbrød. Ja? Ich hab da drüben was gesehen. Die Nachbarn sind da. Da! Psst! Gott, der Hammer! Seid Tiere!
Det bør holde. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen! Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Und haltet sie auf Distanz!
Wir werden niemals aufhören! Ich sehe sie da drüben! Tungt vann er skal til Tyskland. Kan du vekk hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ah!
Schritt weiter!